gjester. I dag tror jeg at jeg vil be tantene og bestemor og bestefar om å komme hit og se på bitte liten, sa mor. Skal ikke det bli hyggelig? Å jo, sa Ole Alexander, for nå er det så lenge siden vi har hatt gjester. Da må du hjelpe meg med én ting, sa far, for jeg kommer ikke hjem før senere. Du må hjelpe meg å passe på at Puffen ikke blir sjalu. Hva er sjalu for noe? Spurte Ole Alexander. Du vet Puffen er vant til at tantene snakker med ham, og bestefar leker med ham, men i dag blir de kanskje så opptatt med å se på babyen at de glemmer Puffen. Da må du klappe ham ekstra mye og snakke med ham, så han skjønner at vi er like glad i ham som før. Å ja da, det skal jeg nok passe på, sa Ole Alexander, men jeg må få lov til å lukke opp når de kommer. Ja, sa far, det skal du få lov til. De skulle komme klokken fem, og klokken halv fem tok Ole Alexander den lille stolen sin med seg ut i entreen og satte seg til å vente, for han skulle være veldig rask til å lukke opp når de ringte på. Det ble lenge å sitte sånn og vente, men han tenkte på alt det morsomme de skulle gjøre når gjestene kom, så det var ikke så farlig. Han og bestefar skulle sikkert spille ludo. Men først måtte de få se på bitte liten, det skulle de. Men etterpå skulle han vise dem at han kunne hoppe ned fra den høyeste stolen på kjøkkenet, og så skulle de kanskje leke blindebukk, men det var jo ikke sikkert at de ville. Der hørte han at de kom bortover gangen. Og nesten før de hadde fått tid til å ringe på, hadde han lukket opp for dem. Det var tantene som kom først. God dag, Ole Alexander. Gratulerer med lillesøster. Er det ikke morsomt? Ja, nå er vi spent, kan du tro. Skriker hun mye om natten, du? Nei, jeg tror ikke det, sa Ole Alexander. Mens tantene holdt på å ta av seg tøyet, kom bestemor og bestefar. God dag, filibom-bom-bom, sa bestefar. Hvordan står det til med jenta vår? Bare bra, sa Ole Alexander. Der kom Puffen og logret med halen. Men de var så opptatt med å ta av seg tøyet og snakke om babyen at de glemte å hilse på ham. Men Ole Alexander husket hva far hadde sagt. Kom hit, du Puffen, sa han. Fine hunden. Vi skal sette oss i kurven din, vi. Ikke bry deg om det, du. De husker nok på deg igjen. Du må ikke være sjalur, vet du. De er nok veldig spent på å se på babyen. Kanskje de aldri har sett noen baby før. Kanskje de tror at hun bare kan sove, eller at hun er så liten at hun ikke syns. Vi vet det, vi vet det. Vi vet akkurat åssen babyen er, vi. Nå var de andre forsvunnet inn på soveværelset. Ole Alexander satt og klappet Puffen. Det var svært så lenge de ble der inne, da. Puffen sovnet like godt, mens Ole Alexander satt der og klappet den. Og da behøvde han vel ikke sitte der og klappe den mer. Han reiste seg forsiktig og gikk inn på soveværelset. Der sto de rundt babykurven alle sammen. De snakket så lavt, så lavt. Nei, så søt hun er, sa tante Lissi. Og så har hun jo aldeles sort hår. Det hadde ikke Ole Alexander da han var baby. Tikk, tikk, tikk. Gidder jeg synes så tydelig hun smilte, jeg. Å nei. Det er nok bare maveknip, det der, sa mor. Hun har ikke smilt ordentlig ennå. Er hun flink til å spise, da? Spurte bestemor. Ja, hun spiser visst nesten for mye, sa mor. Hun legger på seg så fort så. Men nå er det kanskje best vi går inn. Hun skal ikke ha det så urolig nå, for hun skal helt sove til jeg skal stelle henne. Da kan dere gjerne få se på hvis dere vil. De gikk og drakk kaffe. Ole Alexander var så glad. Nå behøvde de ikke stå og hviske, og nå kunne de snakke litt med ham også, så han fikk fortalt alt det rare han hadde tenkt. Men nei da, de satt bare og snakket om babyen hele tiden, hvor ofte hun skulle stelles, og hvor ofte hun skulle spise. Jeg spiser tre ganger om dagen, jeg, sa Ole Alexander, og noen ganger mer når vi skal ha det hyggelig. Ja, det gjør vi også det, sa tante Maren, men du vet det er annerledes med små babyer. Da de hadde drukket kaffe, reiste mor seg. Ja, nå skal jeg stelle henne, så hvis dere har lyst til å se på, kan dere godt være med meg. Alle sammen styrtet ut. Bestefar var aller raskest,
og fikk lov til å ta babyen ut av kurven. «Bussan, bussan, bussan, bei», sa han. «Å nei, for en søt lita jente. Men jammen er du våt. Jo, du er med en fin dame.» «Se på de bittesmå fingrene», sa tante Lissi. «Se, hun holder om bestefars pekefinger. Den er noe så nudelig.» «Nå får du komme til moren din, så skal jeg stelle deg», sa mor. Hun var så koselig i stemmen da hun sa det. «Og se som hun sparker», ropte tante Lissi. Nei, nå hadde de nok helt glemt at Ole Alexander var der. «Det er nok best jeg finner på noe så de husker på meg igjen», tenkte han. Og så hoppet han like godt opp i fars seng og begynte å stupe kråke. «Se på meg da! Se på meg da! Her er verdensmester i allting!» «Sj da! Du må ikke bråke sånn her inne hos babyen», sa tante Maren. «Nei, sånne små må nok ha det rolig», sa bestefar. Ole Alexander lot som han ikke hørte det. De mente nok ikke å si sånn til han, og være sånn sint i stemmen, de som hadde vært så glad i ham bestandig. Især bestefar. Mor hadde sagt at bestefar var mer glad i Ole Alexander enn i noen andre i hele verden. «Du-du-du-du-du-du-du-du-du», sa Ole Alexander. «Her kommer brannbilen i susende fart. Å, er det brann her? Jeg kommer en gang. Jeg skal nok lukke. Du-du-du-du-du-du-du-du.» «Nei, nå får du ta deg sammen, Ole Alexander», sa tante Lissi. «Du får heller gå ut da, hvis du ikke kan være stille.» «Å, var det her det var brann? Hysj! Nå slukker jeg. Nå har jeg slukket. Morna, nå kjører jeg igjen, for det er sikkert brann et annet sted også. Morna!» «Nei, Ole Alexander, nå må du holde opp», sa mor. «Du pleier å være så flink til å passe på at ingen bråker her inne.» «Jaså», var mor sint på ham også nå. Han løp ut av soveværelset. Han hørte tante Lissis stemme. «Tenk at Ole Alexander er blitt så slem!» Og så hørte han ikke mer, bare løp. «Nei da, Ole Alexander er ikke blitt slem», sa mor. «Men det er nok litt rart for ham at dere ikke vil se på ham og ikke snakke med ham bare for babyens skyld. Han har jo vært så vant til å ha dere helt for seg selv, og han har gledet seg så skrekkelig til i dag.» «Det er sant det», sa bestefar. «Vi har visst vært litt dumme i dag. Jeg var jammen så opptatt med denne nye jenta, at jeg har visst ikke sagt mange ordene til ham. Men nå skal jeg gå og snakke med ham, så kan dere stelle babyen dere.» Men da bestefar kom ut fra soveværelset, var Ole Alexander borte. Først så han etter på kjøkkenet. Der var han ikke. Så gikk han inn i stuen og på badet. Ole Alexander var ingen steder. Bestefar tittet inn i alle kottene og ropte, «Ole Alexander, gutten, hvor er du da?» Men ingen svarte. Til slutt måtte han gå inn i soveværelset igjen og spørre om de andre hadde sett ham. «Nei», sa mor bekymret. «Finner du ham ikke?» «Nei, jeg er ikke kar om å se ham noen steder, jeg», sa bestefar. «Ja, nå er jeg nødt til å gi bitte liten mat», sa mor, «med dere andre for lete. Og så får vi heller forsøke å være litt flinkere en annen gang, så han ikke føler seg så til overs.» Ole Alexander hadde løpt rett ut av entrédøren, han, og bortover gangen i full fart. Han fikk tårer i øynene hele tiden, enda han ikke ville at de skulle komme. Han kunne nesten ikke se bare for de dumme tårenes skyld. Han ville ikke gå til Ida. Han ville ikke gå til noen i hele verden. Det ville han ikke. Han ville gjemme seg bort så ingen kunne finne ham. Så kunne de sitte der da, og si «hysj» for babyen. Han for nedover alle trappene. Det var litt leit for det store husets skyld. Det var det. For det var nok glad i ham ennå. Det var han helt sikker på. Men det fikk ikke hjelpe. Da han kom ut på fortauet, så han seg godt for, enda han var så lei seg, og så løp han bort til parken. Han visste vel at han ikke skulle bråke for babyen, han vel. Mange ganger hadde han hysjet på mor og far når de snakket for høyt og bitte liten skulle sove. Men de kunne da bare sett på ham én gang da han stupte kråke. Nei, nå ville han ikke tenke på det mer. Han ville sette seg på den benken, og så kunne han se på snefnuggene som kom. Det var akkurat som de danset. Det var ordentlig kaldt å sitte sånn,
Han hadde jo bare den tynne innegenseren på seg. Tenk om han frøs ihjel. Da vil de bli lei seg da. Da vil de nok gråte skrekkelig. Fordi de hadde glemt lille Ole Alexander Fillebom-bom-bom. Han begynte nesten å gråte igjen selv da han tenkte på det. Det ble nok litt leit for bitte liten også, enda hun ikke kunne noe for det. Hun kunne vel ikke noe for at de bare sto og så på henne hele tiden. De sto der nok ennå og sa dikk, dikk. Det var ikke sikkert at hun hadde noe godt av den gang. Mor hadde sagt at sånne små skulle ha det rolig, hun. Nå fikk hun nok snart mat. Da lå hun så godt i armen til mor da. Godt og varmt. Nei, nå frøs han så fryktelig igjen. Han så bortover mot det høye, store huset. Det sto der og lyste med alle vinduene sine. Det var akkurat som vinduene blinket til ham. Kanskje det høye huset mente at han skulle komme tilbake igjen. Men han ville ikke gå tilbake til de andre. Det ville han ikke. Nei, han ville sette seg under den nederste trappen inne i gangen. Det var sånn fin mørk krok, så der kunne ingen finne ham. Det var lurt, det. Han løp tilbake til huset og smatt under trappen og satte seg. Å, så deilig og varmt det var her. Han hakket tenner ennå, men han trakk bena godt opp under seg og gjemte hodet i hendene, og da ble han mye varmere med en gang. Imens sprang de andre rundt i leiligheten og lette etter Ole Alexander. Bestefar hadde til og med vært en tur inn i kjøkkenbenken og lett, men nei da, ingen Ole Alexander. Kanskje han har gått ned til Ida, sa mor, og ringte til tante Petra, men han var ikke der heller. Da hørte de at det kom noen bortover gangen, og der var det en som satte nøkkelen i låsen. «Der skal dere se at vi har ham», sa bestefar. Han hadde vært så lei seg at han ikke hadde sagt et ord på lenge. Men det var nok ikke Ole Alexander som kom. Det var far som endelig var ferdig på kontoret. Han hilste så blidt på dem alle sammen. «Dere får unnskylde at jeg kommer så sent», sa han, «men det er så mye å gjøre på kontoret om dagen at jeg er nødt til å sitte der lenger enn jeg skal for å greie arbeidet mitt. Men nå skal vi ikke snakke om det kontoret, nei, du verden så lenge det er siden jeg har sett dere.» De andre sa ingenting, bare sto og så fortvilt på ham. «Er det noe i veien? Det ser så rare ut.» «Vi kan ikke finne Ole Alexander», sa bestefar. «Han ble visst lei seg, fordi vi rent glemte å snakke med ham, og bare så på babyen.» «Kom her, Puffen», sa far. «Vi må ut og lete.» Han lot Puffen lukte på votten til Ole Alexander, og Puffen satte nesen i gulv og for bortover gangen. Far ville ta heisen, men Puffen nappet i ham og ville gå trappen. Da han kom nederst i trappen, svinset han litt frem og tilbake. Det så ut som han lurte på om han skulle gå ut eller ikke, men så bykset han over gaten og bort i parken. Far løp etter så fort han kunne, men ved benken snudde Puffen og kom tilbake igjen rett mot det høye huset. Han snuste bortover gulvet, og halen begynte å logre fortere og fortere. Der under trappen gikk Puffen. «Nei, nå har nok Puffen funnet en liten mus», tenkte far. Men det var nok ingen mus Puffen hadde funnet. Han hadde funnet en liten gutt som satt og sov. Ole Alexander våknet ved at noen stormsliket ham i fjeset. «Er det deg, Puffen? Har du også rømt? Er du sjalur, kanskje?» «Gutten min», sa far, «er du der? Nei, nå kan du tro mor er fortvilt, og bestefar er så lei seg at han ikke sier et eneste ord.» Han løftet ham opp og bar ham inn i heisen, og Puffen hoppet opp og ville slikke ham enda mer. «Flink hun det», sa far, «som fant gutten vår.» Da Ole Alexander kom inn, var det ingen som spurte hvor han hadde vært, men mor sa: «Å, nå var det godt du kom, Ole Alexander.
Du vet, bitte liten vil jo ikke sove hvis ikke du synger for henne. Hun har ligget og skreket fordi du ikke har vært her. Ole Alexander ble med mor inn på soveværelset. Han ville ikke se på henne, og han fikk liksom ikke til å synge for bitte liten heller. Til slutt sa han, «Jeg holdt på å fryse ihjel, og det var nok ordentlig leit at jeg ikke gjorde det, synes du ikke?» «Du, Ole Alexander, skal jeg fortelle deg noe rart?» sa mor. «Tror du far og jeg var glad da vi fikk deg?» «Vet ikke», sa Ole Alexander. «Ikke så glad som dere for bitte liten i alle fall.» «Jo, det var vi», sa mor. «Vi var så glad at vi var helt tussete. Far og jeg sloss nesten om å få stelle deg. Og da du var så liten som bitte liten her nå, så smilte du til meg for første gang. Og da ble jeg så glad at jeg begynte å gråte, og far gikk omkring til alle og fortalte at sønnen hans hadde smilt. Og første gang du skulle ut i barnevognen din, da stakk far nesen ned i vognen hele tiden, for han skulle høre etter om du pustet og hadde det godt.» «Jeg hadde det nok godt, tenker jeg», sa Ole Alexander. «Ja, men det jeg gjerne ville si deg var at helt fra du ble født, var vi så skrikkelig glad i deg, og for hver dag ble vi mer og mer glad i deg, og sånn er det nå også. Vi ble aldri mindre glad i deg, bare mer og mer.» «Så mye som hele verden?» spurte Ole Alexander. «Ja, akkurat», sa mor. «Nå gråt bitte liten igjen.» «Vil du synge for henne», sa mor, «så går jeg inn til de andre så lenge.» Ole Alexander satte seg ned ved babykurven og begynte å synge vuggevisen hennes, men bitte liten sovnet ikke. Det var akkurat som hun lå og så på Ole Alexander. «Ja, det er broren din, jeg, skjønner du, som skal passe på deg bestandig.» Bitte liten så på ham ennå, og plutselig smilte hun. Ikke sånt maveknipsmil, men ordentlig. Øynene hennes ble nesten borte, så godt smilte hun. Så gjespet hun litt, og sovnet. Ole Alexander listet seg ut, og da han hadde lukket døren forsiktig etter seg, ropte han til de andre. «Hun smilte til meg! Bitt liten smilte ordentlig til meg!» «Da er du den første hun har smilt til», sa mor. «Og det er jeg veldig glad for.» «Hun ville ikke smile til meg», sa tante Maren. «Å nei, du vet, hun kjenner meg», sa Ole Alexander. «Er det noen som vil spille ludo med meg her?» spurte bestefar. «Jeg vil», sa Ole Alexander. Og da han satt i armkroken til bestefar, var han bare glad igjen, og hadde nesten glemt at han hadde rømt. «Det var jo ikke så rart at de gjerne ville se på babyen hans.» For bitte liten var nok den fineste babyen i hele verden. Og dette var slutten på boken Ole Alexander på farten. I neste bok, som heter Ole Alexander for skjorte, får du høre om da han kom på sykehus. Det var en litt rar titel, det der at han fikk skjorte. Men det var nok fordi at han fikk den skjorten, at han frøs så fælt, da han sto på bryggen og skulle møte en amerikabåt. Så fikk han lungebetennelse, og i gamle dager måtte man på sykehus når man fikk lungebetennelse. Ole Alexander kom dit, og har ikke du vært på sykehus noen gang, så får du i hvert fall vite hvordan han hadde det der. Morna, ha det bra!